vi kommer til til meg. Nei, men Tjuk er jo her. Ja. Men vi ville se på O... Nei, Os mot NG. Nei, dere får ikke lov. Dere er biased. dere er biased, biased people. Ja, dere kommer vekk. Nei, dere har biased mot ingenfakene her. Dere må komme til den neste. Hvorfor skal dere komme til dette, altså? Ja. What? Er det fordi det er Os og dette her? Åh, oh, visste aldri. Du, Linus, ikke få meg til å klatre. Hæ? Stream på. Ja, vi har hvem da. Okej, vet du hva, vi er klar i hvert fall. Vet du hva, jeg tror vi bare driter. Vi trenger ikke se folkene i Norge de spiller. Nei, meningen er å se spiller nå. Ja, ikke det? Så, ja. Vi er ikke aldri sant. jeg tror det. Ja. Yeah. Nei, vi ser det sånn. Ja, vi må sjekke her. Der har vi en bracket også, ja. Oh my god. Gert, har vi... Oh, ja. Hvor er jeg? Okay, jeg er der. Jeg skal spille en flames en Lady Momo. Yeah. Yeah. Eller Lady Momo. Lady Momo. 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 Damn. Her kommer det Momo. Momo. Okay. Cheek on cheek action. Det har jeg aldri sett før, faktisk. How will this top tier match up... Top tier, what? Yes, top tier. Okay, we can call it top tier. Jeg vet ikke det, da. Han var... Ikke Zeros ut som den som er gått lenge, som ikke er top tier lenger. Jeg tror det er Zeros ut. Jeg er ikke sikker. Jeg får se meg på tiers. Ja, det er fordi det eneste jeg pleier å kjøpe turneringen. Det er Sheik. Det er Deek. Mario. Kanskje Zeros ut på den Mario. I don't know. Jeg tar ikke han har byttet da. Jeg tror jeg. Han brukte jo Ryu og bare så bare... De er toppfolkene, jeg bare skjønner. Tears. Tears. Det var bare utrolig å se, hvis det er fortsatt holde seg på Sheiken egentlig. Ja. Fordi at han bare... Sheik blir nerfet alle sluttet på han. What the fuck? Ikke han da. Nei. Han er faithful. Han er good boy. Sammen med Void. Yeah. Men dette har jeg aldri sett før. Sheik. Turnering. Det er noe du egentlig bare ser i mulle her. Mulle. Oh my god! Oh damn! Damn. Death Flash kill! Det er opp B liksom. Ja. Like flash. Flash. Oh damn. Oh. Bare se på en liten reader, men det gikk ikke bra. Oh, fair. Men vi fikk det Håkon, ja. Selvfølgelig. Ja, Håkon. Han er det... ikke veldig bra med denne kikken sin. Kikassin. Veldig flink å spamme. Vi har hatt et spam-game, jo. Er ikke det meningen med Sheik, da? Jo. Fair. Nei, ikke fair. Alle top-tier karakterer må du ikke. Skal du liksom drive og spamme med? Så får det bli Ryu. Opp til. Hallo? True combo. Jeg vet ikke, han tror veldig mye sånn... Skal drive sånn her hoppespam med no end-leg opplegg? Jeg tror det. Ok. Nair har det i hvert fall. Ja, jeg føler i hvert fall at det er ikke der jeg tar på mot deg på. Det er mer på den her dumme Shoryuken-readenen. Jeg føler du har fine komboer med sånn her, når du hopper inn i meg med front der, på baksiden og sånn drit, sånn her. Ja. Shower spot bash. Det er det, ja. Altså, jeg improviserer så skikkelig, altså. Jeg har ikke noen faste kombos. Nei. Bortsett fra down tilt, og strong down tilt, tatt som han ikke da. Si det med. Jeg har ikke noen faste kombos jeg heller, men det er på grunn av... En ting funker mot en karakter, og ikke funker mot den karakteren, så bare, faen. Ja, men hva vitsen med kombos, du må ha liksom faste kombos med Ryu, da. Jeg skjønner ikke vitsen, da. Han er damage fyr. Ja. Vi bare... Two fairs, så er det på sånn 30% av dem. Ulikt dette her er som ikke er... Her er det bare smack så mye du kan. Ja. Frem til en av de døver. Bare forward smash, ser du? Forward smash er vel det du ikke skal bruke med Sheik, tror jeg. Nei, jeg synes det er litt ganske risky, altså. Ja, for jeg mener du kan DI deg ut spesielt på høyere prosent, da. Ja, jeg Sora... Jeg tror det var Sora som gikk Sheik, og det skjedde. Ok. Han bare forward smash, og det kommer ut. Du bare, here comes the money. Money. Oh damn. Oh my god. Det går an å recover på den måten, ja. Det var faktisk nytt for meg. Det er det jeg alltid gjør med Ryu. Ja. Det bør egentlig ikke funke, men det funker liksom. Nei, du kan ikke alle pine på Ryu i det hele tatt. Nei. Oh damn. Hvis du prøver å pine på Ryu, så går ikke han. Men hvis du lar Ryu gjøre det selv, så går han. Aha. Det er det som skjer med meg. Men det er sur. Oh damn. Ryu. Får du egentlig mer damage og rage, eller er det kun knockback? Jeg tror det er damage og rage. Ok. Så faktisk, hadde han klart å bare overleve mye der, så kunne han smacket og racket opp damage på han. Og bare det bouncy fish der på ledge. Noe som han hadde platt med. Jeg husker Sora gjorde det på meg. Oh my god. Det var humilige ting, altså. Bouncy fish, den er god da. Den er god. Og det er sånn, det ser ikke ut som... Du kan punish den på en måte, men du kan det faktisk. Du kan det, ja. Ja, for det er sånn, får du trollpart så har du, eller selvfølgelig, spørsmål om det er kjapt karakter eller ikke da. Ja, sånn med god mobility i luften da. Ja, for da er det bare å hoppe opp og ta de etterpå.
Det er sånn, men det er sikkert hvordan de fleste folk tenker Zero Suit når de tenker Bouncing Fish. Og den har jo ikke så veldig mye dritt med den. Nei. Det er en hoppespann. Mye hopping, altså. Come on. Oh my god. Ja, for det er jo det, er det som er sykt. Det er... bare hopp. Åh, nei. What? Det var... Det var unfortunate. Yes. Men da ble det 1-0 til vi fikk... Nordahl Grieg, let's go. Så jeg hørte at de skulle ha crew battle med skole skole. Ja, det var Vifik som var Nordahl Grieg og PKK var Os. Ja, det var Os. Ja. The Os crew. The Os school gang mot NG school gang. De Chummy G's. Oh yeah. Men det er vel ikke så mange som er her og representer NG eller Nordahl Grieg, er det? Vi har Ork. Vi har Ork, vi har PKK, så har vi Norway. Nei, ikke PKK, det er Vifik. Ja, Vifik er selvfølgelig. Norway, Og det. Og der, han har liten! Oh my god. Åh, oh, hopp. Han hopper mer enn meg nå. Hva sier Morten, du får ikke mer hype enn du gjør det selv. Oh my god. Oh my god. Purr. Oh. Ja, det var det, den der bouncy, hvis du basically lander med bouncy fisken, så bare... Så tar du sånn Super Matrix-style. Ja, du bare... Det er parkour. Parkour! Oh, fair, of course. Han bare neutral. Oh my god, han prøver videre. Det var nesten. Ganske fin, da. Ja, det var noe. Men han funket ikke, da. Det var nesten. Jeg tror hvis han ikke hadde holdt... Han holdt han litt. Dette er ikke millig. Du kan ikke bare gjøre et hit, og så kan du gå helt mot det andre enden og lade en wolfsmash. Du kan ikke shieldsteppe så jævlig mye her. Shieldsteppe? Liksom, hvis shielden din ikke dekker på hele deg. Ja, så kan du bli truffet. Ja, men det går. Han er her i Smash 4, vet du. Nei, ikke alltid, da. Nei. Men det er gøy når det først skjer. Åh, det er jævlig plagt når det kommer mot deg. Ja, det liker jeg. Men jeg holdt ikke litt. Jeg holdt ikke sånn, hvorfor? Det er kanskje shit. Jeg var flink. Spillet er ødelagt. It's broken. Ring til Nintendo. Nei, det jeg lurer på er om folk kan finne ut hva, når du faktisk kan shield poke i den forstanden. For i mil er det ganske greit, for det er sånn, så lenge du står utenfor skjoldet ditt, så blir du shield poket. Altså, du kan prøve å hindre da, hvis du beveger litt på skjoldet. Og du kan det her som er 24? Ja, du må bare bevege litt. Ah. Hvis du gjør det kjapt, så får du enten spot touch eller sånn. Fortsatt tre livet på begge to. Det er 4-slag jeg sa deg først. Åh, vi har glemt tiden på greiene. Åh, oh, shit. Ja. Dette her er faen egentlig ikke jeg går. Det blir litt sånn her... Oysan. Litt sånn Oysan, ja. For det jeg hadde kalt det. Oysan. Oysan. Ja, men så skik kan jo ikke drepe. Det kommer til å ta tid. Ja. Det er på grunn av... skik har små hitboxer. Åh, jeg tror... Åh, der, ja. Åh, det! Første kill! Woohoo! Åh, my god, det fikk jeg på! Åh, nei! Åh, what? Åh, han pranket, han pranket. Pranket. Jeg trodde selvst det var feilet, altså. Nei, men det der er sånn her... Det er litt sånn mind games, vet du. Du later som om du bare dør, så sitter her og tenker bare... Ja, jeg har killet. Amen. Ja. Skal du spille det? Det ligger greit. Det får vi tenke på mye. Ja. Bare fyrer vi inn... Ja, vi skulle kanskje sagt til å ta med å slå på... Jeg tar på lead, hva faen? Tid. Tid, ja. Ja, vi får bare si det... Det fikser vi med nye neste gang. For det er du fikk i måten. Ja, null stress. Det er veldig sjeldent at jeg har sett en kamp gå til timeout, egentlig. Jeg har sett to stykker. Bare to. To stykker, ja. Bare to. Men her på GG? Ja. Jeg har sett Gus med Sonic. Ja, men det er ikke Sonic. Også, hvem var det igjen? Han går for timeout, du må huske. Ja. Selvfølgelig, det er det Sonic lagd for, ikke? Jo, nei, ikke lagd for. Det er ikke lagd for, da. Men det er sånn, du har veldig stor mulighet med Sonic med det. Ja. Det er sånn, er det tre karakter? Du vil jo aldri kunne klare på taket. Nei. Du må bare huske å alltid ha liv mot han. Selvfølgelig. Ja, du må bare ha liv. Det går alt fint. Åh, nei. Ja, så han pranket igjen, oh my god. Han er pranket. Han er prankster og sånn. Nei, stelet. Det er veldig for mye steling. Ja. Slutt å stele. Du kan lære dere steling når dere blir syk. Ja. Hva er vitsen? Hvordan dreper man med kikken? Bare forhold smash, kanskje? Åp smash? Det kjeveste måten, det er opp her. Det er selvfølgelig den som du er opp her. Ja. Men selvfølgelig, en steil et, så må du opp i mye prosent. Så da har du... Men det er jo samme som at de driver bare kombo med front her, sant?
Og hvis du bare gjør det, så blir den svakere og svakere. Da blir den svakere, ikke? Men 1% er slutt. Det er det folk har fortalt meg med shoryuken da. Jeg har brukt det så mye på kombos før. Ja, sånn ja. Men du kan bruke vanlig shoryuken hvis du har fått trykker. Ja, så oppi. Ja. Det har jeg har brukt det mye nå også. Nei, for min del så er det mer sånn bruke 2 shoryuken til kombo på grunn av jeg kan ikke noe alt. Altså, jeg bruker 2 shoryuken for å komme meg ut av ting, som for eksempel... Oi, shit. Han fikk flops. Oh my god. Og det blir ikke punish, oh my god. Når ser man det? Det er på grunn av at han traff med siste hit, han traff ikke med første. Selvfølgelig, hallo. Har han vært første, har han mest sannsynlig kommet seg ut. For det er ikke sånn forhold til meg som funker, bare boom, bare boom litt av det. Det er alt. Hvis ikke... Åh, PKK leder! Oh my god! Åh, du fikk ikke med før nå? Har det vært en liten... Nei, det er tom skik, sa du. Åh, se, Reed, åh. ABC. Han er på leseren. Han er på leseren. Ja. The Rudge. Let's go. Så, kom an, Håkon. Can you do this? Håkon. Can you show that you are the bestest? Åh. Let's go. Åh, jeg tror det. Det der kom til meg. Veldig skjønt, jeg. Det er det du. Jeg har ikke brukt den. Atlanta. Kom an. Blir det comeback for Vithik? Oi. Hva skal du si? Han må fortsatt få det stokket og se hva klart det er på. Ja. Men jeg har 66%. Det er ikke langt. Det er sånn, han spiller med det ryger ikke, vet du. Du er klar for å dø. Ja. Allerede på sånn 30-40%. Ja. Da begynner du å spille defensiv, for da er det bare, faen, jeg kan dø snart. Nei, du kan dø nok som helst. Ja. Den der smack, smack, down smack utenfor. Ja, kanskje shieldbreaker du. Ja, kanskje shieldbreaker, ja. Oi. Ops. Det var fin, smack. Damn, det var bra. Det var skudd, skudd. Her er det comeback. Rett gjennom foran til den. Ja. Oh my god, comeback! Det er det comeback. A, B, C. 1, 2, 3. Jeg går. Han har vært litt kjapp, og jeg tror han hadde fått den. Hæ? Ok. Flames! Alla Flames! Yo, Flames på commentary! Alla Flames! Ja, yeah, I'm back! Yes, you're finally back, man! Ja, yeah, det har vært en stund siden jeg satt her, altså. Yeah. Men herlig å være tilbake. Oh yes! Herlig å ha deg tilbake også. Det er en sant. Du gjorde feil. Det var... Det er en sant. Ja. P1. PKK. Ja. Og så er det P1 space. Ikke pluss. Okay. Pluss. Ja, pluss. Jeg holdt den. Dammit. Yeah. Sorry, man. Alright. Game 3. Nå har ikke jeg sett de første to, så jeg vet ikke helt. Skik ditt, Jaws. Hva synes du om denne, da? Har du sett to Sheiks? Jeg har i hvert fall en stund siden jeg har sett Sheik Dittos. Det var kanskje noe du så litt mer av før. Ja. Pre-patch Sheik var litt vanligere med Dittos. Det var litt sånn... Det var litt sånn konstant Sheik. Ja, det går litt på det samme. Går veldig mye for aerial approaches, virker det som, begge to. Japp. Det er mye hopping på begge sider. Ja. Og det er jo det som er chic, altså. Hopp. Det er veldig safe aerials. Så du ser, får jo power shield av fairene, men får ikke noe særlig punish på det likevel. Så, Jeg har så vidt frames. Nei, hva heter den? Lag. Oi. Hva skjer her? Er det kino-ståling det går i, eller noe sånt der? Oi. Men, ja, du ser det. Det virker som Vithik får, rett og slett, altså... Space Aerial sin litt bedre enn PKK. Eller PKK. PKK. Oh my god. Det har du den ene Aerialen ja. som det er litt lag på. Det blir en liten punish på deg der. Oi. Oi. Ja, no kill. Kåla ut option på fra PKK der med F-smash. Oi, ledge bite. Oh my god. Og bra, bra roll der av PKK for å unngå dash grabben.
Og se så fikk jeg begynne å ta, ha god stage control akkurat ja. Nå, men Mythic ser ikke så veldig altså ser ikke ut som han er så veldig phased akkurat av det, sier han. Oi, der. Sånn, der gikk han litt langt ned. Altså. Ned. Så da går det så det går. Jeg tror ikke Mythic vet hvordan han skal finishe stoppet på. Nei, jeg kan redan slite litt med akkurat det. Så, ja, der faktisk. Ok. Oi! The drag. Skal vi se. Vi tykk prøver å rushe litt inn her nå. Hæ? Hva er Mega Flames? Hva er det? Ja, det blir århundrets matchup. Yes. Jeg hadde vite at vi to skal spille mot hverandre, så... Oh, yes. Down smash der, vi fikk bra punish, men oh ikke helt nok. Det var på feil side av banen. Prosit. Tusen takk. Sorry, altså. Jeg var helt unexpected. Ja. Bra needles der, vi fikk. Må få void combos. Spotters, akkurat der. Nice. Bra der. Bra landing av ABC, holdt jeg på å si PKK. Fair, kom an. Skal vi se her. Få grabs ned, i hvert fall. Ja. Fortsatt 3 stocks. Oh my god. Ja, de levde høye prosent, de her. Ja. Så, litt sånn, det er litt sånn overraskende at det skjuter høye. Det blir litt, altså de spiller veldig safe med hverandre, virker det som. Prøvde der på en up smash re der, men får ikke helt. Bouncing fish. What? Feil siden av banen. What? Må over hele banen, da er det ikke nok. Kik med høy prosent. Det har jeg aldri sett før. Ja, nei. Up tilt. Nesten så up tilt han tok det der, faktisk. Det var en dårlig fair av PKK der. For liten punish, men... Han hadde fått sakken. Vet ikke helt med follow-upen. Oh my god, det er så close. Der. Fair. F-tilt. Ja, endte opp med å ta det. Så... Det tok litt tid, da. Ja, det var et langt stokk. Ja. Det er jo faktisk nå bare 3,5 minutter igjen av matchen. Blir det her å gå til en timeout, tror du? Det blir helt sånn... Så det er ikke umulig, altså begge, det går an. Godt over halvparten av matchen, og begge er på 2 stocks nå. Og med så. Sheik som har litt problemer med å drepe, ja. Det kommer til å ta litt tid. Det er en kombinasjon, Sheik har litt problemer med å drepe, og samtidig så er de ekstremt forsiktige med hverandre, stort sett de her. Og ABC er litt klar for dette her. Så det er stort sett å kaste ut fair, så de går ikke for noe sånn alt for riske follow-ups eller noe sånt der. Oi, nice roll. Whoops, der! Hva sa du? Det tror jeg var en misinput. Ja, det må jeg tro. Det kan ikke være så mye annet enn akkurat det var. Ja, men han er så å si over 5%, så han kan resource. Ja, det er close. Men som vi sier, det kan være vanskelig å få de siste hittene der med Sheik. Ja, oi. Det var risky. Vanishen! Han fikk stokket. Hard read på Vanishen der. Nice. Bra jobba der, Vitek. Det er close, nå. Det er close. De har 2 minutter igjen. Hvis det blir timeout, så... Jeg blir surprised. Ja, og det er, altså, ingen av de er jo i en særlig posisjon til å prøve å time den andre ut nå heller. Så det er sånn, 2 minutter nå. Ja, så... PKK har et lite overtak etter den SD-en, det vet jeg ikke, men... Wow! Blir det timeout? Så, altså... Jeg vil tro siste stokk på det her... De blir jo spillet veldig forsiktig. Ja. Jeg kan ikke se noe annet akkurat. Oi. I det jeg sier det, så ser vi en random F-smash på plattformen. Blir ikke punished av det, men... Ja, blir nesten da. Ja. Så, bra upper der. God follow-up. Og prøve å sette inn needles her. Void combos, let's go. Yes. Allerede, snart 1 minutt igjen. Ja. Og det er ingen som har noe særlig ledelse. Bare bounce the fish, let's go. Det, ja.
Det er hvem kommer til å få det. Åh, står det jo. Oh my god. Trash i siden av banen, jeg tror det er nydel. Så det er hvem kommer til å få det siste killing blow hvis det blir det i det hele tatt. Ja, ja. Det er ett minutt igjen av matchen. Charging Needles, og han og du da, ser, det er ingen som tør å komme midt noe sånn alt for mye. Åh, bra dash attack der. Oi. Åh, nei! Nei, hva? Nei! Oi. Åh, nei. Jesus, hva? Oh, no. Nei, se, han heartbreak. Nico. Det... Åh, oh, nei. Hæ? Ja, Nico, jeg hører deg.